Dette var helt rått. Ja, det tror jeg på. Men fy faen og lang. Helvete. Du visste ikke om det. Nei, han har bestilt det, men vi var sikker på han kommer med nøkken. Han var overrasket på dere som har kommet inn med nå, så jeg fikk jo helt hjertet bak.